sammen, og velkommen. Se hvem vi allerede har fått med oss. Fordi, ja, det skjer alltid sånn. Ja, så dette, vi har med Sebbe i dag. Jo. Ok, så du kommer ikke til å være så veldig mye med oss. Du kommer. Wow, Sebastian. Jeg lurer på om de hører deg når de sitter oppe på stolen der. You can hear me, and I can hear very good. So... Ok, jeg bare tar den. Så la oss gjøre... Let's begin! Åja, du bare lånte litt av treet mitt, greit. Nei, kan du hoppe selv? Ja, ok. Vet du, hva gjør du der med egentlig? Eller, hva? Veldig. Hva skjedde med mine? Hvor i hulleste er hulen min? What? Ja, men alle pleier å lage seg skikkelig. What? Det der skjønte jeg bare ikke. Jeg bare får meg gulvet. Oi! Hva var det for en zombie-lyd? Oi. Blandet denne verdenen her med en annen. Jeg har jo ikke laget noe, Ule. Ja, jeg kommer og hjelper deg med å grave ut. Jeg har 10 ganger vært så pikket som meg. Har du lyst på en treform nede i kjelleren din? En treform nede i kjelleren? Det kommer til å... Det kommer i alle fall til å ta litt tid før jeg gjør det. Ja, for jeg har 14 sapling. Hvor høyt må jeg ha det, skal jeg si? Jeg må ha... Det er greit å ha høg... Kiste, hoppe, furnace, hoppe, kiste. Ok, da må det bare være en høyere. Ja, jeg pleier alltid å bygge det så høyt som en supersmelter. Ja! Fun fact. Dark oak. Lengre tid på oss. Jeg tror jeg visste noe lignende før, i alle fall. Du, lager du street mine, eller hjelper du meg nå? Jeg hjelper deg. Eller ikke street mine, men strip. Strip mine. Nei, du skal ikke strippe, du skal virkelig ikke strippe. Du skal ikke strippe i det hele. Nei. Det våger du ikke, det våger du ikke. Jeg våger det, jeg vil. Da har vi hatt videre, og det vi vet har vi gått om. Åh, du og de der. Yeah. Jeg hater å ikke ha en. Hva kom, så legger man. Vi oss? Ja, så legger man. Sebbe. Jeg har ikke to senger. Det er mulig. Jeg har ikke mye. Du, First come and take me, I twerk outside the door. Nei, du, ikke gjør det. Det kan komme creepere. Ja, kom, creepers! Nei. Du, ok. Du kan sove, jeg jobber nede i kjelleren. Nei, jeg også. Ok, da. Sånn, takk. Kanskje. Litt. Veldig. Kanskje.
jag hjälpa när jag är nere där. Och hvis jag finner jävlar så ger mig datorn en ägg. Okej då. Okej, så då är vi tillbaka igen, folkens. Och nu har vi gjort en god del på källaren här. Hur lagar man båtar? Båtar. Du må i alla fall ha en spa. Jag tror du må ta sån där... jag vet inte vad, jag kan ta så vis det, men... Först, ja, vi har fått gjort dette här i källaren. Det är ganska mycket. Och Sebbe har hjulpet mig kjempe mycket. Tack, tusen takk för hjälpen. Ja, jag ser det. Och det och så ja, så nu ska jag hjälpa han alltså. Oj, sorry. Vi bara svämmer. Ja då. Chips bra. Jag vet det, jag vet det. Det var där jag fant den chestplaten här. Jag begynte med, det var den första dingen jag begynte. Ja, kanske nu så jag har lite mer luft att jag räcker och gå ner och se lite mer. Här har jag inte sett. Kanske det är kart här. Oh shit, emerald och massa iron. Men det kan jag inte ta nu. Och jag må upp. Jag fick tag i massa emerald. Djungel, ska du bygga djungel? Den trodde du skulle bygga med det där iskrenet. Ja, så jag bara varit på utforskning och här. Ja, det har du. Och han har sett många kule ting så där faktiskt får
fick se lite innimellom den timelapsen. Og ja, jeg må bort i jungelen, for det er der han bor. Og, ja, det er der du skal bygge, det er der du skal bo. Skal jeg lage hytte i Nederland? Ja. Jeg skal bare begynne på en bro. Over til deg. Ja da, men det er Det blir mye enklere å bygge bro når jeg har kommet litt lengre, fordi da kan jeg liksom begynne å bygge rett bortover. Nå tar det litt sånn tid. Her skal jeg bo. Å, det var en fin plass. Da får du også en sånn der strand. Ja, det blir fint, det. Oi! Åh, se, det er en delfin! Nedi der. Nedi der er det en delfin. Det er masse delfiner nedi her. Kanskje jeg må begynne å ta litt sånn glass i broen etter hvert. Glass i broen. Er det det? Du kan fortsatt se gjennom glasset ned i kjøen. Det er ekstra gøy nå når akvatik er, vet du. Jeg må bare lage meg en furnace. Jeg må ha mat. Ja, hvorfor lagde jeg ikke bare båt, egentlig? Ja. Vi må jo ha en fin bro ut til den fine kompisen vår. Nei. ja. Åh, jeg må svømme over. Ja, jeg har egentlig en stor del i kisten, men nå er jeg veldig nær, så... Jeg kan lage noen greier, ok? Jeg kan lage spader og greier. Hva kan man lage av kakaobønner? Nei, kakaobønner. Det kan man lage... hva kan man lage av det? Man kan lage... shit! Jeg har ikke åpnet kartet mitt enda. Det må åpne. Nei, jeg klarer ikke å gjøre det. Der har du begynt allerede. Ja, skal du ha eiket? Og eiketrehus. Eller skal du ha eiketrehus? Ok, jeg tar oss. Ja, da går jeg og henter. Jeg går og henter det vi trenger. Og så, da kan du lage en båt i tillegg, hvis det er noe mer greier oppe i kisten min. Jeg er litt i tvil. Oh shit, det er til chipfrakt der. Jeg sjekker det ut. Ja, det er et nytt chipfrakt. Nei, det er ikke det. Jeg må sjekke. Er det kart oppi her? Nei. Det var det? Ja. Ok, fordi det er noen skipsvrak rett utenfor her også. Åja, det er faktisk de, ja. Ok, ja. Da vet jeg det. Så da vet vi det.
Og det er smart. Hva har du aldri sett før? Jeg tar med litt eik i tilfelle. Jeg gjør det. Jeg har lyst til å prøve begge deler. Ja. Nei, jeg tok et sånt tre. Jeg tok et sånt luretre. Ja, så det er så mange blokker i det. Men jeg gidder ikke å ta alle. Jeg bare lager meg en båt, jeg. Hvorfor går jeg i kiste for å lage båt? Ikke kiste for å lage båt. Sånn. Nei, det var ikke sånn. Sånn. Og så sånn. Skal jeg lage to båter? Spade, da har vi en båt. Spade, da har vi en der båt. Da bare setter jeg den ut her. Så er det på vei. Oh shit, denne båten gikk bort nå. Nei, ser du ikke hvor oppe? Det går noe helt sykt bort. Oi! Ser du? Ser du den fin hoppa over båten min? Ha! Kul! Det er det, ja. Du har sikkert noen tropiske fiskere bort hos deg, du. Nei, du! Ikke at du... Vil jeg bare hoppe fisken opp på land? Det så det ut i forrige episode, så var jeg borte hos meg, sant, og skulle logge trær. Så var det bare masse blekkposer langs kysten der. Det var masse blekkspruter som hadde bare hoppet opp på land og dødd. Men jeg har liksom ikke sett noen blekkspruter gjøre det før. Det er jo faktisk mulig at jeg kanskje har krasjet i land, og så har de bare skvulpet opp, og så... Ja. Skal du bygge eikeplanker? I begge deler? Så du skal bygge... Åja, eikeplanker og jungelstamme. Ok, skal jeg bare begynne liksom her? Vi tar en timelapse når vi bygger råd, da. Ja. Åja, så du har tenkt å bygge sånn? Og så med eikestammer? Jeg tenker med eikestammer faktisk vil se kanskje best ut. Eller, de ser best ut på liksom hver sin måte, jeg vet ikke helt. Du bygger med eik. Du bygger med eik, ja, ok. Du bygger med begge deler. Ja. Ja. Jeg smelter litt. Har du en spade jeg kan låne? Spade? Jeg har en veldig oppbrukt den. Ja, men da holder jeg. Ok. Jeg kan droppe litt. Men du, skal jeg starte? Okay.
slutar vi det, Johan? Ja, jag tror... Ha det bra. Jag tror vi har, jag tror vi avslutar där. Vi har fått gjort en del på Sebbe sitt hus. Det är ju nästan snart färdig. Sebbe quitta. Och... Nu kommer han in på igen. Och ja. Så vi snackas nästa gång. Ha det bra. Vi snackas. Ha det bra. Ja, gärna ha ett gott liv. Visst är det realist. Ja, så. Ha det!